Vi snakker jo om å tilrettelegge det fysiske miljøet for en eldre person. Og da har vi tatt frem dette med belysning, farger og kontraster, merking og skilting. Og vi har også snakket om velferdsteknologi og bruk av hjelpemidler. Men vi må identifisere behovet først. Vi må kartlegge den eldre personens fysiske funksjon, kognitive funksjon og sosiale forhold. Og i denne kartleggingen så trenger vi en tverrfaglighet. Denne tverrfagligheten vil være en styrke i forhold til at vi har ulik kompetanse, men vi kan være komplementerende i roller i forhold til kartleggingen. Den handler jo både om å planlegge, kartlegge valg av løsning, men også evaluere denne løsningen. I et tverrfaglig sammenheng så vil vi da få frem dette felles ansvaret for at løsningen fungerer for den eldre personen.